gris. Dette er lillebroren min, Georg. Dette er mamma gris. Og dette er pappa gris. Peppa gris. Tannfeen. Peppa og Georg spiser yndlingsmaten sin, spaghetti. For et voldsomt bråk. Ferdig. Nå blir det vel stille en stund. Hva er det? Det er en tann. Hvor kom den fra? Peppa, kanskje du skulle se i speilet? Det er min tann. Den har falt ut. Ta det rolig, Peppa. Det er bare en melketann. De skal falle ut i. Kommer du til en ny mamma? Ja, det gjør det, Peppa. Det betyr også at tannfeen kommer på besøk. Tannfeen? Ja, tannfeen. Hvis du legger tanna under puta i kveld, så kommer tannfeen. Tannfeen tar tanna di, og i stedet legger hun en skinnende mynt der. Når jeg blir stor, så vil jeg bli en tannfe. Og hva vil du bli når du blir stor, Georg? En dinosaur. En dinosaur. Fort, Georg, det er sengetid. Vi må ikke glemme tannfeen. Før de legger seg, pusser Georg og Peppa tennene. Peppa, hva er det du gjør? Jeg børster tanna mi, så den er fin og ren til tannfeen. Peppa kan nesten ikke vente med å komme til sengs. Og så legger hun tanna si under puta, så tannfeen kan hente den. God natt, Peppa og Georg. God natt, mamma. God natt, pappa. God natt, mine små griser. Georg, jeg kommer ikke til å sove. La oss være våkne hele natta og se når tannfeen kommer. Denne tannfeen er veldig sen. Tannfeen tar seg sannelig god tid. Og blir av den tannfeen. Hva er det for en lyd? Er det tannfeen? Georg, kan du høre noe? Åh, Georg. Åh, det var bare Georg. Han var så trett at han sovnet. Georg er ikke noe flink til å holde seg våken. Men det er jeg. Jeg skal holde meg våken, så jeg får se tannfeen. Jeg skal ikke sovne. Tannfeen er kommet. Men Peppa sover. Hallo, Peppa. Vil du ha denne mynten i stedet for tanna di? For en fin, ren tann. Takk, Peppa. God natt. Peppa, Georg, våkne opp. Det er morgen. Hva? Jeg sov ikke. Kom tannfeen, da? Nei. La oss ta en titt under puta di. Se, Peppa. Tannfeen har vært her. Og hun har lagt igjen en mynt. Hurra! Du sovnet visst allikevel. Jo, kanskje jeg sovnet en bitte liten stund. Neste gang skal jeg være våken. Og da skal jeg få se tannfeen. Thank you.